Hei, jeg heter Gustav Rosberg Høllo. Jeg 17 år, kommer fra Hemsedal og alpinist på NTG Hjelo. Mine beste meritter, vil jeg kanskje si, i fjor var Norgesmester i junior 1 i storslalom og slalom. Mitt forbilde er Alexis Benterot, og jeg synes han er veldig god på ski. Han kjører veldig fint i de disiplinene jeg liker å kjøre, og i tillegg så er det kult at han driver med alle disiplinene. Min heia-gjeng er mamma og pappa og brødrene mine, som alle driver med alpint. Så det er de som har gjort meg god. Jeg føler jeg blir bedre med de. Mitt mål for fremtiden er å være verdens beste alpinist, og være en som kan kjempe om sammenlagtkula i verdenscupen og ta internasjonale medaljer.